Røroskjøtt ble stiftet i 2003, og du skulle ta råvarene ifra Røros slakteri. Og Røros slakteri får jo innkjørt sine slakter fra nærområdet, som sånn ca. 80 km i radius. Det å ta vare på så det ikke blir sendt ut fra regionen, at vi tar vare på og videreforedler det kjøttet. Så vi har jo holdt på med økologisk storfe, og vi har holdt på med kalv, både konvensjonell og økologisk kalv, og vi har holdt på med lam i sesong da, både økologisk og konvensjonell. Her er første gangen vi er med på Trønders Matfestival. Så det vi har ikke, så er det første prisen vi har vunnet. Så det var veldig artig. Det merket jeg noe med en gang vi kom bort på standen at vi har fått prisen, for da står jo folk i kø og skulle kjøpe lammebratwurst med pinnekjøtt. Ja, her har vi lammebratwurst med pinnekjøtt, som vi vant prisen årets nykommer med. Den er jo da lammekjøtt og kalvekjøtt som vi blander sammen og krydrer. Og på slutten så grøpper vi da inn pinnekjøtt og lager da lammebratwurst med pinnekjøtt av det. Og den lukter godt og det smaker godt. Det lukter pinnekjøtt. 80% kjøtt i den pølsa, så det en virkelig smaksopplevelse.